Nei, det vi driver med nå er jo flatekompostering. Nå snitter vi tålig kort hvis vi ser gresset ned der. Ja. Da ser du snitter det helt nedpå. Ja. Og så freser vi på dypene her, så det er noe som ikke blir tatt nå. Noe blir tatt, og noe blir ikke tatt. Hei, jeg heter Runa Sølje. Driver Sølje gård, og vi leier 7 andre gårder. Vi driver ca. 1200 mål, hver 1200 mål. Har alt øko. Stort sett korndyrking, litt gress og raps og økologiske høner, 7500 høner. Egg, produksjon, og så benytter vi regenerative metoder på stort sett alt vi gjør nå, unntatt hønene da, men ellers på det andre. Og så har vi fermentpumpa der, setter til ca. 32 liter per dekar. Det vil si 8 liter ferment og 24 liter vann per dekar, sånn som vi kjører nå. Og så skal det få ligge en 4-5 dager, så kommer jeg til å frese på nytt, og så sår vi da etter dagen der på varmen. Er du fornøyd med overflatig kompostering som metode sammenlignet med når du pløyd og drev med sånn konvensjonell jordarbeiding? Vi ser det, vi har jo pløyd etter at vi har begynt å flatekompostere, og der vi har pløyd så ser vi at jorda faller veldig tilbake på sånn det var. Mens det har jo, for hvert år så er det jo fremgang der du platekomposterer, så blir jorda, strukturen på jorda og tørkestyrke og mottagelighet for vann blir bedre, og så jorda blir, og sånn, den blir ikke så grå, den blir mer en brun farge, men det er vel en brun farge eller en mørkere jord da. Så det merker du år for år at det er en gradvis forbedring, eller? Ja, det merker vi. Vi ser fremgang på der vi gjør det. Så du er fornøyd med å gå over til metoden her i stand for den konvensjonelle jordarbeidingen med pløying? Nei, egentlig det. Så blir det spennende å se noe framover, men det ser veldig lovende ut egentlig. I det første året du kjørte, så slo du mye mer i traktoren, for da var det så hardt. Så det er tross alt bedre nå. Mens de gjorde det her, pløyte vi jo da for 2 år siden, da det var så bløtt. Så det er klart, det er jo rykt og bak til start. Men du merker du har ikke den. Traktoren er sånn, hvis det er hardt, hvis det er hard leire, kanskje. Men nå er det jo, det går veldig sånn. Det går sykt og fint nå, altså. Og det bak oss her nå, så ser vi at det blir en fin, altså det er fint opptakka, det er grasslottet. Ja. Ja, så overflatig kompostering, det er en fin måte å avslutte en underkultur, eller en fangevekst på. Eller eventuelt en eng, uten å bruke kjemiske midler, og med redusert jordarbeiding. Så da bruker vi typisk en fres, en biofres, som skjærer av overfladisk det grønne plantematerialet ned til ca. 3-4 cm, og samtidig sprøyter inn et såkalt urteferment for å styre den prosessen, den mikrobielle prosessen som skjer deretter. Og da skal det her få lov til å ligge da 4-5 dager før neste operasjon skjer, som da typisk er såbedstillagingen, og deretter kan det sås. Og det urtefermentet er da typisk forskjellige typer melkesyrebakterier som bonden selv kan brygge enkelt og temmelig billig. Så nå skal vi se litt på jorda her til en Runar, hvordan det ser ut etter at vi har overflate kompostert. Lett oss gå og se. Så her ser vi hvordan det ser ut. Nå er det grønne plantematerialet skåret av helt overfladisk her. Og den sålen vi ser her, det er sånn det ser ut i bakken. Så her har vi da det grønne plantematerialet under kulturen, blandet med jord, og samtidig sprøyte inn da urtefermentet som er med mjølkesyrebakterier for å styre prosessen. Så skal dette få lov til å ligge 4-5 dager og omdannes før det gjøres en ny jordarbeiding for å blir såbedd, og så kan det sås. Så dette er en effektiv metode for å ta livet av det grønne uten å bruke kjemi, og med veldig liten forstyrrelse av jorda.
Og de tottene her, når de blir kastet opp, så blir de eksponert for luft. Og nå med det skarpe, klare været her, så tørker planterøten også ut, og plantene dør da ganske effektivt. Så dette en fin måte å drive jordoppbygging på, hvor vi da slipper å bruke plogen. Så det har jeg begynt å få god erfaring med nå her, spesielt her i Østfold, så det noe som jeg vil anbefale flere å holde på med. For at i det siste med jordoppbygging eller jordfruktbarhetsbygging, så ønsker vi å bygge humus, så ønsker vi å bygge jordstruktur, og da få inn det grønne hele tiden, da gjennom underkulturen i kornet, er en veldig sentral ting. Og i og med at vi ønsker å bygge opp jorda, så ønsker vi å bruke minst mulig innsatsmidler som tar livet av jordbiologien, og flatekompensering egner seg veldig godt inn i det systemet. For jeg tenkte at det kunne kanskje, hvis det var mulig, liksom, ha hatt en litt annen grunn her, men... Ja, jeg har kjørt litt dypere nå for å få skjært gjennom. Jeg ser jeg har... Først jeg kjørte for grunt litt, så jeg sluppet meg litt ned. Selv her, så var det... akkurat her så dro jeg opp en grassplante. Ja. Men du får jo liksom... Det blir aldri 100%, men det er ikke meningen heller. Nei. Men jeg synes det ser veldig, veldig fint ut, for her ser det jo... Der er jo planterøten, ja. Eller plantene veldig fint avskåret, vet du. Ja. Så her er ikke veldig mye grønt som kommer til å komme ut. Nei. Samtidig som det er grønt nok. Mm. For det er jo det som er poenget for at denne overflatekomposteringen, det er som energien er jo i det grønne. Mm. Og jo mer jord du blander inn, så mindre energi blir det, for det skal være sånn tjukk, altså... Mest mulig konsentrert energi, da. Mm. For at jorda har lite energi i seg. Ja, ja. Det er jo det her. Mm. Så litt av greia at den... Jeg kan kjøre litt grunnere. Jeg har kjørt litt der borte for å kleppe de rapsplantene, så jeg har kjørt derfor jeg stillet litt ned der borte. Men jeg dro den jo opp litt når vi kjørte en av de siste, neste siste, ja. Så kan jeg kjøre litt grunnere her på det her, enn på borti den brattes. Du kan eksperimentere, da, for liksom, det er jo ikke, altså, du kan ikke gå for høyt heller. Nei, for det ser du, for da ser, når du går ut, da, så, når du liksom gjør sånn her, da, så da får du liksom striper som det står igjen liksom, mer eller mindre alltid, liksom, og så har du tatt litt der og tatt litt der. Og så. Det er litt kjipere når du sår neste gang. Altså, jeg tror at dette her, det er jo det som er håndverket, å finne akkurat det rette djupene, vet du. For på et vis er liksom et poeng å ha det så grunt som mulig. Ja. Med tanke på den prosessen, men du kan ikke ha det, altså... På et eller annet punkt så blir det for grunt, ja. Hva slags tiltak er det du har begynt med nå som du kan si er ny da, i forhold til tidligere? Nei, det er blant annet i flatekomposterer. Vi pløyer veldig lite. Pløyer litt, men vi pløyer veldig lite. Flatekomposterer at vi freser 3-5 cm øverste skikte, og vi setter til melkesyrebakterier da samtidig som vi gjør det, som vi brygger, og så er det gjerne igjen flatekompostering til, og så sår vi, så veldig litt jordarbeiding og kun i toppskiktet. Vi flytter ikke den nærmere toppskiktet du kommer til, mer jordliv har du, og så det dabber jo nedover. Og du legger ikke det jordlivet ned på 20 cm, så det må restarte, eller 25 cm, så ok, da. Men det er, du beholder mye av det i toppen, og mye av det står under det bearbeidet området, og klarer til å fyke opp og befeste sin stilling igjen. Med den overflate komposteringen, så er det ikke behov for å sprøyte, og det er minimalt med jordarbeiding som forstyrrer da mikrolivet. Og det fermentet som er sprøyta på, det hjelper til med å binde inn næringsstoffene som blir frigjort fra det grønne plantematerialet, sånn at vi reduserer tapene av både nitrogen og karbon, sånn at det heller blir at det kan bygges opp og bli til humus.